Marius Lundemo, Rosenborg Ballklubb. Sjekk ut fotballcoach. Hei, Marius. Hei, Albert. Hvordan trente du mellom 13 til 16 år? Det var mye trening. Jeg gikk på en ungdomsskole hvor det var mye trening og fikk kjørt mye basis og trente mye forskjellig egentlig. Og så var det på kvelden, så var det stort sett noe trening med laget da. Og hvis det ikke var det, så var jeg ofte bare ned på banen på egen hånd og holdt på. Og av og til så var jeg med lag som jeg ikke spilte med egentlig. Så det ble mye. Når du trente på egen hånd, hva slags type trening drev du med da? Nei, mest så var det noen terping, teknikk, ja, basisteknikk og skudd og alt mulig. Utrolig mye avslutningstreninger opp igjennom. Egentrening, hvor lang var de cirka? Ja, det varierte veldig. Det kom litt an på hvilke humør jeg var og sånt, men det kunne noen ganger kunne bli veldig lenge. Det kom litt an på når jeg ble hentet av foreldrene mine og sånne ting. Så på sommeren så kunne jeg fint være flere timer uten problemer. Da blir det litt mer lek etter hvert da, enn det blir rent terping. Så hadde jeg liksom fin balansegang mellom noen ganger bare dra ned og leke, og så noen ganger trene ordentlig for å bli det. Hva pleier du å fokusere på? På treninger og kamper? Hva ønsket du? Nei, det har jo vært veldig mye forskjellige fokusområder opp gjennom årene da. For eksempel i perioder så har det vært at jeg skal styre av flere skudd, eller bli tørre mer, føre mer ball, bruke færre touch, bruke mer venstre, sånne ting. Men hovedfoten mitt alltid har jo vært at jeg skal ut på å være best, på en måte. Og jeg har såpass vinnerinstinkt at jeg alltid tenker at jeg skal vinne, hvis ikke så hjelper ikke det jeg har gjort. Du snakker om å ville vinne. Er det viktig å vinne alt, kamper, turneringer? Hva var hensikten din mellom 13 til 16 år? Hovedfokuset mitt har ikke vært på å vinne på en måte, men det er liksom spill med en kamp da. Om man ikke vinner kampen, så føles kampen misliket på en måte, uansett hva man har gjort. Men jeg er også veldig sånn selvkritisk da, altså hvis man vinner kamper og jeg ikke har gjort det jeg liksom sett for meg at jeg skal gjøre før kampen, så kan jeg veldig mye spørre med kampen som jeg har vunnet, og omvendt også, vi taper. Men jeg har spillet bra, så klarer jeg liksom å si at ja, du har i hvert fall utviklet deg den kampen her, og gjort det du har tenkt du skal gjøre. Så det er viktig for deg å være så god som du kan da, både på trening og kamp? Ja, alltid. Selvfølgelig, det er noen trening hvor man er fryktelig sliten, og liksom ikke helt klar for alt, men 99% av øktene, så er du ute på deg for å, ja, med 100% fokus, for det du synes er gøy, og for det du har lyst til å, ja, lyst til å bli bedre. Etter trening og kamper, hva pleier du å gjøre? Nei, spesielt etter treningen så sto jeg vel alltid igjen og gjorde et eller annet. Enten om jeg sto igjen alene eller fikk med noen andre fra laget. Det var å slå passninger, det var litt en mot en, avslutninger, sånne ting. Jeg tror faktisk, ja, det gikk nesten ikke en trening uten at jeg gikk gjorde det. Etter kamper så var det litt sammen, det var ikke så veldig fokus på restitusjon på den tiden der, og det er litt stort sett alltid noe trening dagen etter hvert fall. Bare om jeg var sliten, så med fokus på liksom, ja, tekniske ting der, hvor man ikke trenger å være fullt ut restituert, bare trenger fokus. I ungdomsfotballen spiller kamp lørdag, spiller kanskje 30 minutter, får ikke spilt så mye. Hva gjør du da dagen etter kamp? Nei, om det var tilfelle, så hadde jeg jo trent en helt vanlig fotballvekt, kanskje en hard fotballvekt. Det kommer også litt an på om man har en lagsøkt, eller om man gjør det på egen hånd. Men klart, spiller man så lite, så har man ikke noe stort behov for å restituere og tenke noe på den biten der. Så jeg ville nok tatt en god og fin fotballvekt. 13-16 år, kretslag, landslag, føler du at det er viktig? Jeg tror det er ganske individuelt, egentlig. Magnus er en veldig fin bekreftelse å få også, så jeg husker det for min egen del. Det var kult å bli tatt ut som første gang jeg ble tatt ut på krets, første gang på region, første gang på landslaget, som det var veldig kult, så klart. Men det er ikke noe
ikke det mest heller. Det var flere år hvor jeg ikke var med på landslagssamlinger og sånt, og det visste jeg ikke noe motivasjon på den delen. Jeg visste at jeg fortsatt var en god fotballspiller. Det spesielt på de yngre landslagene, så det veldig mange andre som også kunne vært med, da, som ikke med. Det ikke det mest. Hva ditt råd til trenere og foreldre som har en gutt eller jente som ganske ivrig da, mellom 13 og 16 år. Først og fremst legge til rette for at barna kan drive så mye fotball som de vil, som foreldrene mine gjorde for meg. Det kan ingen som kan forvente at de skal kjøre frem og tilbake til trening så mye som de gjorde for meg, da. Men det betydde veldig mye. Og gjorde at jeg følte at de syntes det var bra at jeg ønsket å bli fotballspiller så mye som jeg gjorde. Og det gjorde at jeg fikk tid til å legge ned all den treningen som jeg har trengt, da. Ellers er det liksom bare være oppmuntrende, men samtidig kritisk av og til, da, hvis du ser at man blir liksom litt for ja, litt for egoistisk, litt for tenker for mye på seg selv, kjefter på medspyr og alt mulig. At man kan liksom si fra til deg at man ikke bare styrer sitt eget show. Så. Trenere, hva var viktigst for deg? Nei, jeg fikk jo Morten Tandberg som spiller et viktig den perioden, og han var utrolig viktig for meg da. Det var, han fulgte opp meg hele tiden egentlig, i forhold til hvor mye kamper jeg skulle spille, hvem jeg skulle hospitere med. Jeg lagde en plan som gjorde at jeg liksom visste hele tiden hva jeg skulle forholde meg til, og det synes jeg var veldig greit. I stedet for at det var sånn at jeg fra uke til uke måtte, liksom, var usikker på hva som skulle skje da. Så da hadde jeg liksom en klar plan på hvor jeg skulle trene, og da kunne jeg også se når jeg kan trene på egen hånd, og når jeg og Morten kunne ha egen treningsøkter. Så det husker jeg fra den tiden, at det var veldig bra. Hva ditt råd til unge fotballspillere mellom 13-16 år som ønsker å bli best mulig? Mitt råd jo å trene mest mulig egentlig, og best mulig selvfølgelig. Det hjelper ikke å bare ha en ball i beina, og så tror du at du blir god. Du må jo trene på de riktige tingene, og det handler om at du da må liksom tenke deg litt om, da, eller rådgive deg med andre, og finne ut hva bør jeg fokus på, hva bør jeg trene, og hvor mye bør jeg trene, og hvor mye bør jeg være med lag, hvor mye på egen hånd, og sånne ting. Så liksom det hele bygger på at du synes det utrolig gøy, da, at du har driven, og alt mulig. Så man ikke... Er det så blir det vanskelig uansett.